Går jo på at vi må håndtere dette videre og møte i retten den tredje i forhold til det, og så se på avklaring der. Og vi skal jo ha et nytt kommunestyre den 11. Det er jo beramma i planen da, at vi skal ha et kommunestyre 11. mai. Og hvis det er nye ting i sak som gjør at vi bør ta opp at politisk da 11. mai, så gjør vi det. Det blir jo ut ifra signal som skjer den trea da. Det ligger ikke an til at dere prøver å få til en minnelig løsning før retten? Jeg vet ikke, det er jo ikke vi som sitter med utspillet i så måte alene i den sammenheng. Nå tror jeg det at alle er innstilt på oss og ser på hvordan grunnlaget er frem til den trea, og så kan det hende da at begge parter mjuknes etter den trea, det er mulig det. Og så finner vi et forlik etter det, det kan godt hende det. Men vi åpner vi for å finne en mulig løsning, men det er ikke lett å få til det. Hva skal til? Nei, det heller kan jeg ikke kommentere. Det må jo de være med. Vi har jo prøvd å ha et møte. Advokat var jo der vi jo deltok, har vi jo hatt et møte. Og jeg føler det var veldig lite bevegelse den gangen. Så jeg tror vi har store avstander. Om hypotetisk sett at rådmannen får medhold og blir gjeninnsatt i stillingen sin den tredje, hva gjør dere da? Ja, vi får nå ta den vurderingen da. Vi mener jo vi har en sak som sier noe annet. Så vi får ta den vurderingen hvis det i så fall skjer. Vi mener vi har en god sak. Hvis det blir rettssak, når tror du den rettssaken kan komme opp i Valdres tingrett? Jeg har ingen formening om det, men det er vanlige slike saker. Si deg kan ta ifra et halvt år, ja, neppe før sommeren i hvert fall. Nå har det jo en vanskelig stor sak i Valdres tingrett som begynner rett over helge. Så, og den skal jo gå faktisk på Gjøvik, men med dommer med folk her i dag, så da ville det vært jo at det før sommeren er i hvert fall uaktuelt. Så du fikk ikke kritikk i kommunestyret? Nei, jeg gjorde ikke det. Var det noen spørsmål? Mange spørsmål, men det var mange spørsmål til Gjelstad og den biten. Det var det. Så det er altså ikke gjort noe vedtak, det er bare en orientering? Vi har gjort vedtak den 9. mars, og det som var bedt om nå i dag, det var jo orientering om sakens tilstand og hvordan den står, om det var nye ting som var kommet etter den 9. Og det var jo det vi prøvde å fortelle om, orientere om stevninger blant annet, og det brevet vi har sendt til fylkesmannen og slike ting. Hvordan ser du på det brevet som var sendt til fylkesmannen, jamfør det som skjedde i kontrollutvalget i dag? Nei, jeg vil tro det vil omtrent være det samme som fylkesmannen kommer til å si. At det har ikke noe annet å gjøre det heller enn å forholde seg til kommuneloven. Og vi har jo klart i forhold til de to møtene uten ikke protokollført det. Men som jeg sier, så må vi ta det til etterretning, det de kommer frem til. Og det har lite eller ingenting med selve saken å gjøre. Det går på hvordan jeg og formannskapet har håndtert saken. Men som det har vært sagt til flere her, at dette med at jeg prøver å inkludere formannskapet i stedet for å ta avgjørelsen alene, har gjort, og det har de sett pris på at jeg har inkludert her. Betyr det at formannskapet skal være med i fortsettelsen også å håndtere saken? Ja, hvis det er behov for det, så må det være. Får dette konsekvenser for drifta i kommunen fremover? Det vet jeg ikke. Blir det litt handlingslammet? Det er klart dette påvirkes alle, og det er jo en av de tingene kanskje mange kommuner velger å gå i forlik i stedet for oss å ta den belastningen. Det er jo
Det er jo klart, men jeg føler i liten grad vi blir handlingslammet. Jeg føler vi har en organisasjon som er verdreven. Vi har mange rutinerte folk som, som gir en god jobb her og ser på resultatet. Når vi ser på økonomiske resultater våre og slike ting, så er jo det bra. Jeg føler vi har god kontroll her. Det gjør jeg. Så jeg tror vi... Det er belastende, det er ingen tvil om. Det er ingen av kommunestyrets medlemmer til synelatende som ønsker å uttale seg til, til pressen. Har du instruert dem at du ikke skal referere fra dette møtet? Spør deg. Bare spør hvem du vil. Jeg er ikke, det, jeg er ikke slik. Jeg instruerer ingen. Nei, men du, de som deltok på kommunestyremøtet 9. mars, da de måtte underskrive en taushetserklæring. Det var en påminnelse om hvor alvorlig en slik sak var, og det, det var jo ikke en taushetserklæring generelt for denne saken, men det var en orientering om, om hva som lå i det. Og det har vi jo, vi formannskapet har jo gjort dette for lenge siden, jeg har skrevet under en slik en, så jeg følte det var rett og slett viktig å orientere om alvoret i det. Men spør gjerne de andre i kommunestyret. Jeg er ikke, ikke slik at jeg skal styre deg. Så kommunestyrets medlemmer, de må gjerne uttale seg fritt om dette. Det har du ingenting imot? Det er ingenting imot. Nei. Det er fordi, fordi det er i regel at det er jo som jeg gjør i forhold til at vi er arbeidsgiver. Og det er det som er litt viktig for meg, at vi er arbeidsgiver. Vi er arbeidsgiver for Rydland, og vi skal være veldig forsiktige med å gå ut og si noe negativt og si noe kritikkverdig i den sammenheng som, som arbeidsgiver. Det må vi prøve å begrense mest mulig. Har du noen forståelse for den situasjonen Rydland er kommet til nå med 58 år og mulighet for videre jobb etter at dere ønsker han som rådmann? Ja, det er, jeg har jo forståelse for det. Det er jo alltid en person... Det, det er jo flere personer eller flere parter enn denne saken her, så jeg har jo full forståelse for det. Så det er ingen, ingen problem. Hvem tror du har hatt det vanskeligste i denne saken, Rydland eller deg? Det vet jeg ikke, det har ingen for meg. Han har sikkert hatt det vanskelig. Så, så det har jeg... Jeg vil ikke kommentere. Men du mener at du kanskje har hatt like stor belastning? Nei, det sier jeg ikke, men jeg føler jeg har hatt en belastning. Mm. Og det er ingen, ingen tvil om. Når det blir fremstilt som både det ene og det andre i avisen, så er det en belastning det. Jeg legger ikke skjul på det, men heldigvis så har jeg lang erfaring, og jeg er rimelig trygg på meg selv. Jeg vet hva som er rett og galt i livet. Og føler at jeg har prøvd å følge, følge min intensjon og hvordan vi skal håndtere ting. Så derfor så står jeg rimelig trygt om jeg får en del kritikk. Er det noe du tar selvkritikk på her i dag når det gjelder håndteringen av saken? Ja, selvsagt er det mange ting han, han lærer jo til, til saken. Det, det gjør han jo. Og det er mange, mange ting som sikkert kunne vært gjort annerledes, men det med å involvere folk, det er jeg litt opptatt av. Jeg er ingen Stalin. Jeg vil ha med folk og vete at folk står bak meg, og det føler jeg at kommunestyret står bak meg. Men det er, dette er jo en ting som er veldig vanskelig å håndtere når det er, som jeg sa før i dag, dette er jo det er den eneste personen vi arbeidsgiver for, det er jo rådmann. Og hvordan du kan håndtere den saken på et tidlig stadie for å prøve å finne gode løsninger uten å gjøre det på den måten vi har gjort, det ser jeg ganske vanskelig på. Men det er sikkert... Det er sikkert muligheter, men da tror jeg det kan bli støy på andre måter, hvis den gjør det. Rydland mener at det, han sent kom inn i sak, og at dere ikke har fulgt reglene i arbeidsmiljøloven når det gjelder oppsigelsen av han. Mm. Har du en kommentar til det?
Nej, vi har jo mange møter og der vi har haft samtale om forskjellige ting. Vi har jo haft mange politiske møter som også du og flere har vært vitne til. Der nå fått klare tilbakemeldinger. Det kan ikke være nytt for han at vi har stilt et spørsmål ved en del av resultatet. Vi har også hatt drøfting som har ført til formelle i forhold til å ha drøftingsmøte i forkant og slike ting. Vi har hatt samtale og drøftingsmøte. Det har vi hatt, så jeg mener vi har ført til formelle i den sammenhengen.